Dalla ne ho. Hva sier du, Øyvind? Fire kilos. Ja, er han det? Er han så svær? Ja, det er bare kjekt det. Nei. Nei. Har du ikke fått større enn min allikevel da? Det er kjekt. Hold stramt nå så han ikke går på... Kanskje du klarer den der, Jan? Jan! Gå litt ned. Ja, det er... Nei, faen! Mister den? Hæ? Mister den, ja.